Kjære alle sammen, på vegne av Arendalsukas programkomité så det en veldig stor glede for meg å ønske velkommen til en veldig viktig debatt. Arendalsuka skal jo ha de viktige debattene i samfunnet. Nå vi opptatt av omstilling, det grønne skiftet. Hele denne dagen har vært preget av dette. Dette hoveddebatten som vi skal ta sammen her nå. Så vi gleder oss. For å lede oss gjennom dagen så har vi fått Terje Svabø som skal geleide oss gjennom en spennende debatt. Velkommen. Takk skal du ha, Helene. Ja, hjertelig velkommen alle sammen. Det trivelig å se dere. Dere i denne flotte byen som viser seg fra sin desidert beste side. I dag skal vi på mange måter se om vi kan klare å lave en dugnad. Vi skal se hvordan politiske myndigheter, organisasjoner, akademia, forskning og ikke minst industrien selv skal nå målene om null utslipp og samtidig øke produktiviteten. Og de som kan dette her sier at det høyst realistisk. Det spørsmål om vi har teknologien, så det bare spørsmål hvor mye penger Monica Mæland og Siv Jensen bevilger. Det skal vi få høre om senere. Men vi skal først ha to innledninger før vi starter debatten. Det Helge Aasen, som administrerende direktør i Elkem, og Terje Åsmundsen, som konserndirektør i Scatec Solar. Da tar vi og hilser Helge Aasen velkommen med en applaus. Tusen takk for anledningen til å fortelle litt om Elkems rolle i det grønne skiftet. I mai så overleverte en samlet norsk prosessindustri et veikart for industrien til utvalget for grønn konkurransekraft. Og det skisserer en ambisjon eller en visjon om nullutslipp i 2050. Og det skal da skje samtidig som vi øker verdiskapningen betydelig. Økt produksjon, utvikling av nye produkter og prosesser og selvfølgelig ny teknologi. Det er mulig. Vi i Elkem er helt overbevist om at det er mulig å nå en sånn målsetning. Men det er klart det krever en storstilt satsing og implementering. Her er veikartet. Nå kom det om sider opp. Måtte trykke ekstra hardt på den her, fant du nå. Hvis vi lykkes med denne teknologiutviklingen og omstillingen, så ser vi for oss det bildet her. Industrien i Norge er karbonnøytrale en gang før 2050. Biomasse som råstoff er en viktig del av utslippskuttet, og karbonfangst og lagring vil også være en veldig viktig del. Og for å nå denne visjonen så kommer industrien til å trenge mye biomasse og elektrisitet. I alle fall en god stund. Vi skal se litt på hvordan energianvinning også kan bidra i forhold til total energibalansen. Elkems rolle i veikartet. Elkem er en kompetansearbeidsgiver. Vi har virksomhet og produksjon i Norge fra Tana i nord til Kristiansand i sør. Og har vært med og er med i de store FoU-satsingene innenfor prosessindustrien i Norge, og har vært en pådriver for teknologisamarbeid i mange år. 10% av Elkems ansatte jobber med forskning og utvikling globalt. 380 personer, cirka. Bærekraft har blitt helt fundamentalt når vi stiller oss spørsmål om hvorfor og hvordan vi skal drive vår virksomhet. Og visjonen har blitt at vi skal gjennom vår produksjon skape verdier for kundene, og dette er prioritert rekkefølge. Nummer to for de ansatte, nummer tre for samfunnet for øvrig. Og hvis vi lykkes med det, så tar vi for gitt at eierne får sin rettmessige andel. Det er vår filosofi rundt verdiskapning. Hva gjør Elkem? Vi konverterer råvarer som kvarts, kull, trekull, klor med tilførsel av energi gjennom kjemiske og metallurgiske prosesser til produkter. Og det brukes i et utallig antall applikasjoner
For å nevne noen, så jo silisium et viktig legeringselement i aluminium til bilindustrien, til solceller, til betong, plast, kjøkkenutstyr, elektronikk, vi leverer til produksjon av jetmotorer, til medisinsk utstyr, og så videre. Vi har bare innenfor silikon over 4000 forskjellige produkter. Denne produksjonen medfører også store CO2-utslipp og utslipp av spillvarme, og det jo noe av det som vi mest opptatt av å ta tak i. Elkems virksomhet slipper ut 800 000 tonn CO2 per år i Norge. Men når vi ser på grafen til høyre her, så jo det betydelig mye mindre enn de fleste andre land, og det skyldes vannkraften, effektiv produksjon, og vi klarer ikke å slå Brasil, og det fordi at de har det, og i tillegg 100% trekull som reduksjonsmateriale. Dette skal vi hjelpe med å gjøre noe med. Vi har kommittert oss til å nå en andel på 40% biokull inn i vår produksjon innen 2030 og 100% innen 2050. Teknologien for så vidt tilgjengelig. Problemet med dette i dag at det koster 2 til 3 ganger så mye å kjøre trekull i forhold til fossilkull. Så vi må finne en mer effektiv måte å gjøre det på. Og målsetningen da å utvikle et integrert smelteverk der du kombinerer både trekullproduksjon og smelteverksindustri, utnytter avgassene fra trekullproduksjonen til for eksempel biodrivstoff, jet fuel, en høyst aktuell måte å gjøre det på, og kombinere energienvinning. Dette tror jeg vil skape en ny verdikjede fra skog ut til silisium med biprodukter som da biodrivstoff og elektrisitetsproduksjon. En utfordring her vil bli å lukke ovnsprosessen for å kunne ta ut fullt potensial av energigjenvinning. Og dette vil kreve langsiktig forskningsinnsats over mange år, og vi trenger støtte fra myndighetene for å nå disse målsetningene. Det vil også kreve mye biomasse, ca. 2,5 millioner kubikk med trevirke vil gå med hvis Elkem skal kjøre 100% trekull. Men det er en tilvekst i Norge da på 15 millioner kubikkmeter per år, sånn at det er mulig. Men det er klart det er dyrt å få tak i dette her, og vi må tenke nytt rundt hvordan vi rigger opp en sånn løsning. Et eksempel på et sånt samarbeid, det er Norwegian Wood. Og norsk skog er selvfølgelig en kilde til biomasse. Vi jobber i parallell nå med flere prosjekter, blant annet sammen med Eiden-nettverket, og håper at noen av disse kan gi oss lønnsom trekullproduksjon i løpet av 2 til 4 år. Et av disse er Norwegian Wood, som vi har på bildet her. Der vi jobber sammen med Treklyngen, Avinor og Vardar om å bygge et pilotanlegg der vi skal prøve da, å modifisere og forbedre trekullpyrolysen så at vi kan utnytte energi og avgasser og prøve å utvikle dette for en industriell storskala løsning. Vi jobber også i andre land med mulige plantasjer i områder der tilveksten er vesentlig høyere enn i Norge. Og der er vi opptatt av å kontrollere hele verdikjeden. Det er jo veldig lite ønskelig at det skal gå med regnskog, for eksempel, i en sånn type virksomhet. Vi mener også at vi kan kutte utslipp hos våre kunder. Silisium er det nest mest forekommende grunnstoffet i jordskorpa etter oksygen, og som jeg har vært inne på, en veldig viktig bestanddel innenfor veldig mange produkter. Og det finnes få eller ingen materialer som fullt ut kan substituere silisium. Og hvis de kan det, så er det ofte begrenset tilgang. Vi snakker da om lettere materialer innenfor transportsektoren, større vindmøller, mer effektive solceller, og ikke minst, fremtidens batterier er vi helt sikre på kommer til å inneholde silisium, som teoretisk sett kan, du kan lagre 10 ganger så mye elektrisitet
i silisium, som du kan i grafitt, som er dagens teknologi. Men vi tror vi har en løsning på gang nå, der det i alle fall skal være mulig å doble i første omgang. Og bare det er jo et kvantesprang i seg selv. Så vi setter i gang uttesting hos batteriprodusenter nå i høst, i regi av Elkem. Så er det mange andre som jobber med dette her også, men at dette kommer til å bli utviklet, det er vi helt sikre på. Norge kan ta en ledende rolle innenfor dette her, og lede an utviklingen. Vi har gode støtteordninger i Norge allerede. Men vi kan gjøre enda mer, og det gjelder spesielt etter at du har konseptet på bordet og skal gå over i uttestingsfasen. Pilotering og kommersialisering, og ikke minst implementering av ny teknologi. Elkem Solar er et godt eksempel i vårt selskap. Det har kostet ca. 6 milliarder å utvikle og industrialisere den teknologien, og utviklingskostnadene utgjør over 20%. Og det er den fasen som er veldig krevende, der vi tror at en sånn dugnad kan utgjøre en stor forskjell i forhold til å sette fart på ting. Hva skal til? Jeg har vært litt inne på det. Vi trenger tett samarbeid med myndighetene for å finansiere langsiktige forskningsløp. Veldig ofte så finnes byggestein eller teknologien tilgjengelig, men det koster for mye å sette ting ut i livet. Vi trenger tilgang til biomasse. Der har vi jo ting på gang, som jeg har vært inne på. Vi annonserte i går oppkjøpet av Fesil Rana Metall, så Elkem overtar den virksomheten fra kanadiske eiere, og vil satse videre på driften i Mo i Rana. Og jeg synes det er et veldig sterkt signal om at Elkem og våre eiere har tro på denne virksomheten i Norge. Og vi tar med oss at det er sterke politiske signaler om fortsatt stabile og gode rammebetingelser for vår industri. Og det har vi jo da selvfølgelig argumentert hardt for i styrerommet hos våre eiere når denne saken ble behandlet. Vi feirer neste år 100-årsjubileum for utviklingen av Söderberg-elektroden, som har vært en sånn eksempel på et gjennombrudd i Elkem, en teknologi som anvendes bredt fremdeles. Og vi satser på nye 100 år som teknologileder innen vår bransje. Takk for oppmerksomheten. Åsen, og vi gir ordet til Terje Åsmundsen. Ja, kjære statsråd, kjære alle sammen, og ikke minst kjære arendalinger. Jeg har bare lyst til å starte dette innlegget mitt med å si at og gjerne gratulere dere i Arendal og arrangørene med et fantastisk arrangement. Jeg har hatt en av mine morsomste dager i dag. Jeg har altså våknet til det, og hatt en joggetur i dette fantastiske landskapet langs bryggene, så har jeg vært på seminar om Europas fremtid, og jeg har lært om yrkesopplæring i Afrika, og jeg har lært om ny teknologi innenfor digitalisering, og så nå har jeg da mulighet til å diskutere det jeg virkelig brenner for i selveste Arendal Kulturhus. Så vi skal gi arrangøren en skikkelig applaus her for dette fantastiske spennende arrangementet. Jeg har bare lyst til å starte med noe som er veldig viktig, og det er at det vi skal snakke om i dag er i ferd med å bli kanskje det aller viktigste, eller noe av det aller viktigste som nasjoner og regioner i dag både konkurrerer om og samarbeider om. Ren energi er ikke lenger noen nisje. Når statsledere møtes, er det ofte finansiering og utvikling og teknologiutveksling knyttet til ren energi som er veldig høyt på dagsordenen. Det kan jeg vise til en rekke eksempler på fra de siste månedene, men det tror jeg disse bildene dere ser nå gir en liten påminnelse om dette. Mitt ståsted er i første rekke at jeg da har et ansvar for forretningsutvikling i Scatec Solar siden vi startet internasjonal utvikling i 2009, og vi har de siste årene utviklet og bygget en rekke solkraftverk, og mange av de driver vi eier vi fortsatt. Vi har en rekke prosjekter i pipeline, altså under utvikling, så det er på en måte mitt hovedståsted. Men i tillegg så er jeg jo da, som den jeg er, også en blogger og engasjert samfunnsdebattant på området, sitter i styret i noen få bedrifter, og også sitter i styret for den virksomheten som representerer de fornybare bedriftene i Norge. Så de tankene jeg legger frem i dag er selvfølgelig ikke bare forankret i Scatec Solar, men det er også forankret i den bransjen som jeg
jeg har jobbet med de siste 5 årene. Utgangspunktet er at ren energi er i dag en av de, kanskje den, altså innenfor energisektoren helt klart, men også globalt en av de kraftigst voksende markeder i verden. Vi har vi snakket om innenfor sol, så snakker vi om en vekst på 30-40% i år. Innenfor vind kanskje 20-30%, eller rundt 10-20% i året. Totalt så snakker vi jo nå om at over 50% av alle investeringer i kraftsektoren er nå fornybar energi. Og det viktigste budskapet her er to ting. Det ene er at det er en stor vekst, men hvis vi ser i forhold til de målene vi har satt oss, så er den ikke høy nok. Det mangler fortsatt, hvis vi nå tenker oss et business as usual scenario, så kreves det fortsatt en 60-70% ytterligere økning av veksten frem til 2030, og for 2030 et enda høyere løft. Slik at IRENA, og det samme tall som vi ser i andre organisasjoner, har anslått at om 10-15 år så skal altså investeringsnivået bare innenfor ren energi ligge på 900-1000 milliarder dollar i året. Og bare til sammenligning så er vel investeringene til oljeselskapene innenfor oppstrøm rundt 200 milliarder. Så det gir et bilde av hvilket stort marked dette egentlig er. Det som er viktig når vi diskuterer dette fantastiske markedet er å forstå verdikjeden og forretningsmodellen vi snakker om. Fordi ren energi er i første rekke et marked som springer ut av en kontrakt om å selge strøm. Og uten en slik kontrakt om å selge strøm, så er det mulig å få generert investeringer i hverken vind, eller bio, eller sol, eller noen ting. Den investeringen gjøres da med utgangspunkt i en kreditvurdering av kunden. Men svært ofte så er kunden i utviklingsland og kunden i vekstmarkedet ikke stand til å gi den garantien som private banker synes er god nok. Derfor er vi helt avhengig av garantier som er på en måte reduserer eller deler den risikoen som ligger i de store investeringene som vi snakker om. Markedet da for norske bedrifter og andre er da knyttet til både utvikling, det er knyttet til bygging og utstyrsleveranser, og det er knyttet til drift og vedlikehold. Slik at det er et totalmarked som da springer ut av først at du har bygget en, skal vi si, det vi kaller en kontraktsmodell som er økonomisk bærekraftig, rundt det vil det utvikle seg da en rekke leveranser, både i bygge- og driftsfasen. Hvis vi ser på situasjonen i Norge, så kan vi si helt klart at det vi kan kalle ren energi i forhold til internasjonalt marked er en liten bransje, men jeg vil påstå at den er en bransje med et betydelig vekstpotensial og har veldig mange sider ved seg som åpner for store muligheter. Jeg tror det er anslått at omsetningen i dag er kanskje bare rundt 2 milliarder kroner i år. Det er jo, altså eksportverdien, det er ikke veldig stort, men som vi kommer tilbake til, dette kan mangedobles hvis vi gjør de riktige tingene i årene fremover. Men det vi snakker om da er en type bedrifter som det er, sånn som Statkraft og Scatec Solar og Statoil for sånt, som driver med utvikling, bygging og eierskap og drift av fornybare parker. Men det er også komponenter innenfor solcelleindustrien, for eksempel. Det er også underleverandører til hele internasjonale kraftmarkedet. Og det er ikke minst, og det er, skal vi ikke undervurdere, alle det store antallet spesialiserte tjenester som man trenger i dette markedet. Advokater og finansfolk og risikoeksperter og sertifiseringsperter og prosjektledelse. Så det er en hel myriade av virksomheter som er nødvendig for å realisere dette markedet. De har vi ofte en tendens til å glemme, for vi ser ofte de bare store leveransene. Så den figuren som dere ser her gir et bilde av en del av de bedriftene, eller de fleste bedriftene, som på en måte er knyttet da til en av dette bransjen, nemlig solenergi. Og jeg skal ikke legge skjul på, jeg håper dere har anledning til å lese en artikkel som står i Aftenposten i dag. Jeg skal ikke legge skjul på at når jeg ser fremover, så er jeg ikke i tvil om at det er sol som kommer til å stå for nesten altså hovedtyngden av disse investeringene i 10 årene fremover. Og den viktigste grunnen til det, mine damer og herrer, det er at solenergi blir billigere og billigere og billigere og billigere. Og det, om 10-15 år så er problemstillingen at solenergi blir så billig at alt annet vil få problemer med å konkurrere med solenergi. Det er realiteten. Og det er den fremtiden vi skal forholde oss til, og det er den fremtiden som også åpner fantastiske muligheter for Norge. Ikke for å bli en stor eksportør av kabler og moduler nødvendigvis, men for å bli eksportør av disse nisjeproduktene som dette store markedet vil ha behov for.
Og det jeg da foreslår her er et vinn-vinn-partnerskap, hvor det er tre ting som, som vi oppnår ved et slikt partnerskap. For det første så er vi med å finansiere utviklingslandenes forpliktelser i Paris, som de ikke selv har anledning til å finansiere, men som de har bedt om hjelp til å finansiere. For det andre så får vi altså en vekstimpuls til norske bedrifter som skal foreta investeringer eller levere utstyr og tjenester til et marked i kraftig vekst. Og for det tredje så legger vi grunnlaget for at Norge kan få kreditert disse investeringene som en del av en total strategi for karbonrapportering etter 2020. Slik at det er en vinn-vinn-vinn å gjøre slik som jeg her foreslår. Og det forslaget er knyttet til en anbefaling som i første rekke springer ut av at vi trenger i Norge en lånemekanisme. Vi har i Norge Norfund som er med på egenkapitalsiden, men i motsetning til USA, i motsetning til Tyskland og mange andre land, så har vi ingen mekanismer i Norge som gjør det mulig for utviklere å kunne være med og løfte prosjekter finansielt som ikke markedet er i stand til å løfte. Det forslaget som ligger på bordet her, er å si at man etablerer et fond, et Clean Energy Guarantee Fond. Det finansieres med penger fra utviklingsbudsjettet og fra denne beslutningen som er gjort om å lage et AS Fornybar. Man kunne bestemme seg der for å legge kanskje 5-10 milliarder kroner inn i et sånt fond som et garantifond. Ikke penger som skal sløses bort, men som et garantifond som skal gjøre det mulig for disse utviklerne å gå til private banker og være med å realisere investeringer i mange titalls milliarder kroner i volym. De pengene kan man få ytterligere effekt på hvis man da begynner å samarbeide med FNs grønne fond. Der er det åpnet nå en kanal for at for eksempel da man kan bli akkreditert og på den måten hente og trekke på deres finansielle muligheter. Og på den måten så vil vi kunne få en mangedobling av investeringer i, og jeg vil si lønnsomme investeringer, men lønninvesteringer som allikevel krever en risikoavlastning i ren energi i utviklingsland. Og det vil da i neste omgang, når rammeverket for Parisavtalen faller på plass, også åpne muligheten for at Norge kan hente noen av disse karbonbesparelsene hjem i vårt eget regnskap. Så her er det altså en vinn, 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 hvis man velger å gjøre på denne måten. Så kan man selvfølgelig spørre, hvilke barrierer? Er det ikke kapital nok? Jo, det er kapital nok, men alle de landene vi snakker om, de har begrenset kapasitet til å garantere for den store investeringsveksten som må komme. Slik at det vi ser er at det er en rekke prosjekter innenfor vannkraft, sol, også sikkert offshore vind, kan også være kanskje gass på enkelte områder, andre, lagring og så videre, infrastruktur, som ikke oppnår de garantiene som er nødvendige for at du kan hente kapital. Det kan være forskjellige grunner til dette. Det skal jeg ikke gå nærmere inn på her. Det kan være at det er kreditrisiko, det kan være at det er spesielle kostnader i landet. Jeg kan ta et eksempel. Et land som Bangladesh, som vi jobber med, hvor det er et enormt energibehov, det er det også dette landet i verden som er mest rammet av klimaendringer. Der ser vi at det å bygge solenergi er fullt mulig, men det kreves altså en tekniske løsninger, hvor du må ta i bruk områder som ellers kanskje er utsatt for flom, risikoen og andre ting for å bygge i disse områdene. Det er klart at sett fra Norge, med alle de gode ingeniørene vi har innenfor dette området, det er en fantastisk spennende utfordring å være med å designe fornybarløsninger for land som er utsatt for klimaendringer. Der trenger vi også finansieringsmekanismer som går utover det Bangladesh selv er i stand til å løfte. Det er et eksempel. Et annet eksempel vil være land hvor ikke staten er i stand til å garantere for forpliktelsene til et kraftselskap, og hvor altså da banken også sier at de vurderer risikoen her som for stor. Der kan man igjen tenke seg mekanismer som deler den risikoen og på den måten gjør investeringen mulig. Så det vi kan oppnå hvis vi gjør dette, hvis vi for eksempel tenker oss og dette bygger på helt konkrete erfaringer for de tingene som er gjort allerede, hvis vi tenker oss et garantifond på 10 milliarder kroner,
så ville det, altså, det i seg selv kunne utløse private investeringer i størrelsen 150-200 milliarder kroner. Det ville være nok til å bygge 15-20 gigawatt med ny vann eller solkraft i utviklingsland. Det ville være nok til å redusere klimagassutslippene med 15-20 millioner tonn per år, altså nærmest halvparten av de norske utslippene. Og det ville altså også kunne lede til en femdobling av omsetningen i det vi kan kalle den norske, grønne norske fornybarklyngen. Så jeg håper at selv om disse tallene er mer, kan man si, de er selvfølgelig projections og ikke nødvendigvis en fasit, så bygger de på erfaringer utenfor prosjekter som vi allerede har sett, og gir en indikasjon om hva som er og hva som er mulig. Så min avsluttende appell, da, og det sier jeg jo ikke minst til vår fremragende næringsminister som sitter her, det er at hun skal vise seg være like modig som den daværende industriminister Jan P. Syse var da jeg jobbet på statsministerens kontor på 80-tallet. Da hadde vi en utfordring som er egentlig veldig parallell til den vi står overfor på det nå. Da var utfordringen at det norske næringsliv var håpløst akterutseilt når det gjelder internasjonaliseringsutfordringen. Vi lurte på hva vi skulle gjøre, og da kom den gode ideen opp at vi skulle rett og slett lage et fond gjennom det som var industrifondet den gangen, som gikk inn med ansvarlige lån til norske bedrifters investeringer ute. Og Finansdepartementet var selvfølgelig fryktelig imot, alle sa dette ville være store tap, men vi gjorde det likevel. Og det førte altså til en, skal vi si, signaleffekten av at det fondet var tilgjengelig, var en viktig, kanskje den viktigste, insentivet til mye av den driven, den veksten i internasjonalisering som skjedde på 80-tallet. Og det viktigste av alt, det er at for noen år siden så jeg det kommet en rapport som begynte å regne litt på dette fondet, og det kom til at faktisk staten hadde ikke tapt et øre på den satsingen. Takk for oppmerksomheten. Ja, takk til Terje Åsmundsen også. Vi skal ta selvfølgelig opp fondet også i debatten. Da skal vi få opp et alldeles praktfullt panel. Monica Mæland, næringsminister. Stein Lier Hansen, administrerende direktør i Norsk Industri. Marius Holm, leder i Zero. Marit Arnstad, parlamentarisk leder i Senterpartiet. Og Alexandra Bech Gjørv, direktør i SINTEF. Vi gir dem en applaus. Ja. Skal vi begynne med statsråden da? Er du klar til en gigantisk dugnad for å nå målene? Absolutt, bare ikke si det til Siv. Nei, akkurat. Nei, faktum er jo at vi har noen store utfordringer globalt sett. Vi har hatt mange ulike møter og konferanser i dag. Vi har noen store globale utfordringer, og Norge skal være med og ta sitt ansvar og sin del av det. Men jeg tenker også at vi må bli litt mer som danskene. Vi må tenke what's in it for us. Fordi det er helt klart at vi har 100 års historie for å bygge prosessindustri basert på ren energi. Vi har veldig mye industri som er kommet langt. Prosessindustrien er et veldig godt eksempel på en industri som var dømt nord og ned for en del år siden, og som gjennomførte og begynte det grønne skiftet lenge, lenge før noen andre. Så det er klart, vi har noen fortrinn. Vi har mye kompetanse, vi har mye forskning, og vi har mange bedrifter som jobber veldig godt. Og så har vi masse gode ordninger. Det er jo slik at bedriftene må være i ledelsen her, og så skal vi fra myndighetens side ha forutsigbare gode rammebetingelser, ikke minst i form av forskningsprogrammer, innovasjonsprogrammer som bedriftene kan benytte. Så jeg er veldig optimistisk, men det er uten tvil veldig, veldig krevende, og vi må gjøre en skikkelig dugnad. Men har du pengene i dag? Vi har brukt 2,5 milliarder kroner mer bare på mitt budsjett når det gjelder å styrke alle programmer som går til bedriftsrettede forskning- og innovasjonsprogrammer. Og det høres veldig mystisk ut, men det handler jo rett og slett om spleiselag, hvor bedriftene får hjelp. Det er kostbart å investere, og det er klart at det er krevende å gjøre det, spesielt for de bedriftene som i dag sliter med å omstille seg. Og det at vi fra myndighetenes side bruker ressursene på å spleise med bedriftene, utvikle nye produkter, nye prosesser, nye måter å jobbe på, som er mer bærekraftig, det er helt avgjørende. Så det har vi brukt mye penger på i våre snart 3 år i regjering. Garantifondet til Åsmundsen, hva synes du om det?
Ja, nå driver jeg med sånn industriturné, reiser rundt i landet og får innspill til en industrimelding som vi holder på å skrive. Det jo slik at vi hånd i hånd med det grønne skiftet har noen store utfordringer på robotisering, teknologiutfordringer, digitalisering. Ikke sant? Vi skal gjøre ganske mange ting samtidig. Og vi har omstillingskrav til norsk økonomi, fordi vi har sett en oljesektor som fortsatt kommer til å være veldig stor, men mindre enn i dag. Så vi må skape nye arbeidsplasser, og de skal være bærekraftige. Og da bruker jeg ørene for gode innspill. Det er jeg veldig glad for. Men så vil jeg nok si at vi har jo ordninger i dag. Vi har både eksportkredit, vi har GIEK, som nettopp hjelper norske bedrifter til å investere i utlandet. Dette er ordninger som skal virke der det normale markedet ikke fungerer, sånn at vi har innretninger, og så får vi se på det Terje her har foreslått i dag. Ja, Marit Arnstad, er du enig med statsråden at regjeringen er på rett vei? Og jeg tror nok at mange av de politiske partiene er enige om noen virkemidler, og diskusjonen om dem kan bli... Det kan gjøres enda mer ut av det, og bidra til mer kapital, tror jeg viktig. Men det ikke der jeg egentlig tror at mye av problemet ligger i den norske klimadebatten. Jeg tror det noen andre hindringer som kanskje viktigere. Jaha. For det første så er det noe mentalt med den norske politiske klimadebatten som vi burde kvitte oss litt med når vi ser sånne innledninger som vi nå har fått. Og det er forestillingen om at alt er vondt og vanskelig, og alt kommer til å være smertefullt. Altså, det ligger et uendelig mange muligheter i det norske klima, altså i klimapolitikken og i det grønne skiftet for ny utvikling, ny teknologi, ny vekst. De tre viktigste truslene mot det, det er for det første hvis vi får et veldig rigid grønt skatteskifte, skattesystem. At vi får et veldig... Et rigid grønt skattesystem. Mm. Hvis det er sånn at FRP og Venstre som nå har reist til Kanada, for gjennomslag for sine svært rigide synspunkt på grønne skatter, så mener jeg at det er en trussel mot å utvikle en del av mulighetene som ligger industrielt og næringslivsmessig i det grønne skiftet. Det andre er hvis vi nå får... Så du mener at det var veldig negativt, det som kom ut av den turen, det de studerte? Altså, jeg mener at foreløpig har det ikke kommet noen ting ut av det. Nei. Men det de så på, da. Ja. Men altså, hvis vi får en ram med grønne skatter som i realiteten bare er fiskale avgifter, og som ikke på en måte har den her teknologiske oppmuntringen i seg, så mener jeg det er en trussel mot å utvikle en del av mulighetene som vi ser i det grønne skiftet. Ok, og da er det to punkter til. Ja, og det andre er hvis vi begynner å tukle med rammeverket rundt en del av naturressursene våre, blant annet ja, energiressursene, så jeg vil oppføre statsråden og regjeringspartiene og for så vidt KrF også, til å slutte å diskutere delprivatisering av store norske lokomotiv innenfor energipolitikken. Du snakker om statskraft. For dem trenger vi i årene fremme, både nasjonalt og internasjonalt, og vi trenger dem innenfor det eierverket du har i dag. Men det har jo vært en vellykket delprivatisering av Statoil. Ja, det har vært vellykket, men samtidig så tror jeg vi skal erkjenne at... Det har nok tatt en del av fokuset vekk fra det Statoil kunne gjort i Norge. Okay. Og kanskje har bidratt til at du har brukt mer tid og krefter og fokus på internasjonal satsing. Jeg sier ikke at Statkraft ikke skal satse internasjonalt, men jeg tror at Statkraft sett på vannkraftressurser som vi ønsker at samfunnet skal eie, og det å begynne debatten om eierskapet av dem nå, det mener jeg er på en måte en digresjon i forhold til den rollen vi ønsker at store energiselskap i Norge skal ha i årene fremover. Ok, tredje punktet ditt. Tredje punktet er at hvis det er sånn at Høyre og FRP skal være med fortsatt på å si at du skal verne skogen, altså biomassen, altså trevirke, framfor å ta det i bruk i klimasammenheng, da har vi et stort problem. Det kommer til å være et stort problem for Elkem og andre som skal utnytte biomassen til nye produkter og ny utvikling. Monica Mæland. Ja, veldig, veldig kort. Grønn skattekommisjon ble, så vidt jeg husker, satt ned av den regjeringen Marit Arnstad var en del av. Det er jo fordi at... Skatt er et middel, det er ikke noe mål. Og hvis man kan innrette skattepolitikken slik at man faktisk fremmer klima og bærekraft, ja, så må vi jo faktisk gjøre det. Nå har jo ikke vi behandlet deres innstilling enda, men det skal vi komme tilbake til. Men helt klart at vi bruker skattepolitikken fornuftig, det har vi mange eksempler på at har vært gjort. Når det så gjelder Statkraft, så regner jeg med Arnstad har fått med seg at jeg i hvert fall ikke deltar i den debatten. Men det ligger i politikkens natur at den må utvikle seg, og at man må diskutere endringer underveis.
underveis. Akkurat nå vi alle inne i en programdebatt. Det skal lages nye stortingsprogrammer. Og det har aldri vært noen debatt eller frem en eierskapsmelding sommeren 2014 om at de norske naturressursene, ja, de skal være på statens hender. De skal forvaltes av fellesskapet. Så er spørsmålet, hvordan skal vi finansiere og sikre utenlandsinvesteringene? Der har det vært betydelige tap, og spørsmålet som må være helt legitimt å diskutere, det er jo hvordan eierskapet til det skal være, og hvordan man skal finansiere det. Jeg har ikke svaret, men jeg synes det er helt ok at debatten går. Når det er skogveien, så er det jo interessant at Arnstad, skogindustrien har store problemer. Vi har masse biomasse, men vi har mye problemer med å skape verdiskaping, arbeidsplasser ut av det. Arnstad satt 500 millioner på bok hos Investinor for å investere i skogindustrien. Ikke en krone er brukt. Vi er nødt til å ha virkemidler som virker og som kan skape arbeidsplasser. Ikke symbolpolitikk, nærmest bare for å gjøre det. Ja, først og fremst så er vi altså nødt til å erkjenne at skogen har en rolle i klimasammenheng. Og ikke gjøre vedtak som Høyre var med på i Stortinget om at vi nå først og fremst skal verne skog og ikke bruke skog i klimasammenheng. Og når vi har kommet fram til den erkjennelsen, så kan vi også begynne å diskutere virkemidlene for å gjennomføre det. Og det er en rekke anvendelsesmuligheter for biomasse i Norge som vi i dag ikke bruker, og som jeg tror det legger store muligheter i fremover, men da må vi være villige til å bruke skogen. Og jeg synes det er positivt hvis næringsministeren her vil korrigere sine partifeller i energi- og miljøkomiteen litt, for jeg tror vi trenger en mental endring der. Det at du faktisk erkjenner at biomasse er en del av det du skal bygge også det fornybare og de nye næringsmulighetene på. Stein Lier Hansen, vi har snakket sammen før i dag. Da tok du til ordet for et industriforlik. Det høres ikke akkurat sånn ut her nå. Jo, jeg synes for så vidt det. Altså, okay. Det er veldig mye politikere var uenige om. Du kan krangle om samferdselspolitikk, sykehus, eldre, hva som helst for meg. Men jeg tror det er viktig at vi får et forlik rundt industripolitikk. Fordi at vi nå har prosessindustrien lagt frem et veikart. Det er et veikart som gjør at vi kan være, altså at industrien, da, fastlandsindustrien, kan være karbonneutral i 2045, og vi kan kjøre karbonnegativt i 2050. Det er, det er noe vi ønsker, og det er en konsekvens av at Norge har vært en pådriver og forpliktet seg til Parisavtalen. Men det er en annen ting også. Det kan gi oss verdens mest moderne prosessindustri, som øker eksportinntektene og som skaper enda bedre økonomisk fundament for velferd. Sånn at jeg håper at vi kunne få et politisk forlik rundt akkurat det. Det skaper forutsigbarhet, og det er ikke mye vi ber om. Altså, jeg vet at det er mange, og du har jo masse om det hele dag til meg, at liksom, ja, skal ikke industrien gjøre noe selv, skal dere bare be om staten om hjelp? Altså, 90% av de investeringene vi må gjøre for å nå et samfunn hvor industrien er klimakarbonnegativt, det vil industrien gjøre selv. Men det vi ber om er litt drahjelp, forutsigbarhet, litt mer forskningsmidler, litt sterkere virkemidler som kan bringe oss fra innovasjon til kommersiell teknologi. Altså egentlig det som industrien blir tilbudt i andre land. Og nå har du nevnt om den studieturen til Kanada, og der gjør de mye riktig. Og verdens økonomiske forum har sagt at skal manufacturing-industri, altså den industrien jeg representerer, levere varene, så trenger vi litt tettere partnerskap mellom privatkapital og det offentlige. Så jeg er ganske positiv, og så får vi gjerne diskutere rundt hvordan Statkraft skal organiseres og hvor mye vern vi skal ha. Men vi er jo alle enige om at skogen er jo en av de viktigste ressursene våre. Altså der finner vi det grønne karbonet, og det grønne karbonet er jo en del av den løsningen som Helge Aasen pratet om, for han nevner prosessindustriens mulighet til virkelig å innovere mot et lavslippssamfunn, eller grønn, altså en grønn økonomi. Da. Ja. For vi har teknologien til å nå målene, ikke sant? Ja, vi har teknologien. Altså, de er ikke modne, de er ikke kommersialiserbare PT, men vi vet hva løsningen er. Vi kjenner de fysiske, kjemiske lovene, og vi vet hvor vi må gå for å lykkes. Men så trenger vi altså forutsigbarhet, og vi trenger en aktiv samarbeid med det offentlige for å lykkes med å gjøre innovasjoner raskere og redusere risikoen for industrien. Ja. Det er det vi ber om. Ja, det du ber om er en risikofordeling for å få dette til. Ja, og så leverer vi da klimaresultater, velferd, eksportinntekter. Altså, vi leverer det samfunnet ber om. Ja. Men da må vi ha en tettere partnerskap enn det vi kanskje har hatt en del år. Men jeg ser positivt på det. Jeg tror at Marit Arnstad og Monica Mæland og mange andre, til og med Venstre, er på glid. Så jeg tror faktisk at det her går an å lave et politisk dokument som på en måte underbygger en strategi som er forutsigbar og som er pålitelig for at industrien gjør de milliardinvesteringene som industrien må gjøre i Norge. Kan jeg få et slikt dokument, statsråd?
I hvert fall det sånn at jeg mener vi har gode rammebetingelser. Mm. Og det viser jo Elkem når Helge Aasen greier å overbevise sine eiere som sitter internasjonalt om at det viktig å satse i Norge, så det fordi at rammebetingelsene gode. Ja, ja. Vi har forutsigbare rammevilkår, og i det store bildet så vi jo langt på vei enige politisk, men vi uenige om noen av innretningene. Men det klart at det at vi har fylt opp klimafondet gjør at Enova nå kan bruke veldig mye penger på prosjekter, store prosjekter, pilotfabrikken til Hydro på Karmøy, ammoniakksatsingen til Yara, og også Elkems satsinger. Det altså mange milliarder kroner som nå benyttes til å skape ny teknologi, og det et spleiselag, avlastning av risiko med industrien. Industrien opplever at går i førstsetet, har et ønske om å få det til, men det koster mye penger. Mm. Samtidig så vil jo dette være et kjempeviktig fortrinn for oss internasjonalt. For det helt klart når 160-180 land går sammen om en klimaavtale, når de store økonomiene tar grep, ja, så skal jo vi kunne servere løsninger og bruke dette som et viktig konkurransefortrinn. Så det har jeg felles med Marit Arnstad. Jeg veldig optimistisk. Det klart det krevende for mange, men det skjer så mye positivt, og så skal vi hjelpe til fra det offentlige side. Marius Holm, leder av i denne sammenheng kanskje generelt utålmodige Zero. Vi på rett vei? Norsk industri har vært på rett vei hele tiden på klima, fordi man har blitt enig med myndigheter om rammevilkår som har gjort det mulig å hente ut de billige utslippskuttene. Det vi ferdig med, og da må vi i gang med det som litt dyrere. Og da må vi jo erkjenne som samfunn at private bedrifter kan ikke velge en produksjonsmetode som de ikke tjener penger på. Og realiteten at når du skal bygge det første prosessanlegget i verden, det en helt ny type som ikke slipper ut CO2, så må vi anta at det dyrere enn å gjøre det sånn som vi alltid har gjort det, og sånn som alle andre gjør det. Så vi må bare innse at det skjer ikke av seg selv. Og vi må også innse at hvis vi skal vente til en global CO2-avgift, eller globale avtaler skal på en måte få dette til å skje globalt, så vil vi vente for lenge. Mm. Så det som Arnstad var inne på, at vi må kvitte oss med et sånt tankesett i klimapolitikken om at vi skal gjøre denne smerten minst mulig, for det var jo hennes egen regjering hadde jo det som utgangspunkt, at klimapolitikk smertefullt, så vi må passe på at smerten blir minst mulig. Og så må vi snu det til å handle om hvordan skaper vi konkurransefortrinn. Og for meg så henger det veldig tett sammen med hva som Norges viktigste bidrag til den globale klimadugnaden. Hvordan kan et lite land med store ressurser bidra mest mulig til global endring? Jo, det jo innenfor de bransjene og områdene hvor vi flinke. Prosessindustri kan vi. Maritim industri kan vi. Så våre ressurser vil gi størst global effekt. Hvis vi tar lederskap der vi fra før har kompetanse, vi må satse på de klyngene vi har og gjøre de grønne. Det grønne arbeidsplasser. Gjøre de bedre best. Ja, og da klart at og der virkemiddelapparatet nevnt her, Enova og forskningspolitikken, altså de klyngene som vi har. Altså NTNU og SINTEF har jo ikke blitt verdensledende på forskning innenfor metallurgi alene. De har blitt det samme Hydro og Elkem og de andre og vice versa. Så det å satse på de klyngene med forskning og industribedrifter som vi har, og tilføre da denne viljen til å realisere de første store prosjektene, ikke sant? Ja. Enova må faktisk betale for de første CO2-fangst- og lagringsanleggene. De må betale for den første reduksjonsprosessen med hydrogen i stedet for kull. De må betale for utvikling av biokarbon. Fordi dette kommer ikke av seg selv. Ingen private investorer kaster penger inn i noe som gir de konkurranseulemper. Vi må ha en dugnad om finansieringen. Vi skal straks høre hva forskningen kan bidra med, Alexandra Bekke. Bare en kort replikk til Stine. Ja, det er litt av poenget her, fordi at det som Marius sier, det at ved å gjøre noe med de norske industriutslippene, som marginale i en global verden, vi snakker om promille, men ved å gjøre noe med dem, så kan vi få fram teknologi som verden trenger. Og da bidrar vi i forhold til klimadebatten. Altså hvis vi i lille Norge kan få fram den teknologien som at våre bedrifter kan kjøre karbonegativt, i alle fall karbonnøytralt, ja, så demonstrerer vi løsninger som betyr ekstremt mye for klimagassregnskapet for resten av verden. Det der Norge kan gjøre en forskjell. Det må vi aldri glemme. Altså vi ikke verdens største land, vi verdens minste. Men vi kan også gjøre en forskjell.
ved å løse de utfordringene som prosessindustrien står overfor, og som oljeindustrien står overfor, og dermed så demonstrerer vi løsninger som store land kan ta i bruk, og da betyr det noe. Det gjelder å være optimist, rett og slett. Ja, altså, det å være optimist, alternativet er jo veldig trist. Ja. Bra sagt, Stein. Ja, Alexander Bekkjør, hvordan kan forskningen spille, gjøre en forskjell i denne dugnaden? Senere i dag så skal det jo lanseres noe som kalt toppindustrisenter, og jeg vil si innenfor prosessindustrien er et av de områdene hvor vi faktisk er gode, og det er en utholdenhetsidrett. Når Karmøy-piloten til Hydro kommer på plass, så er det på grunn av forskning fra 1996 og fremover, basert på et godt samspill mellom industri, forskningsmiljøer og myndighetene. Og nå snakker vi om nye finansieringsordninger, men vi må også måtte feire de vi har, som er store tematiske forskningssamarbeid som går over tid, og som forskningsrådet administrerer, synes jeg, på en veldig god måte. Og nå har vi akkurat fått laget nye landslag knyttet til metallproduksjon, katalyse, effektivisering, bioenergi, sol, hvor myndighetene og 250 bedrifter og forskningsinstitusjoner legger penger på bordet for å jobbe sammen i 5+3 år fremover for å være med å løse dette. En av utfordringene er at vi har en produktivitetskommisjon som skal omstille Norge, som sier at nei, tematiske satsinger er ikke noe smart. Vi skal utlyse bare basert på forskningsmessig kvalitet og publikasjoner. Det er en trussel som ingen har vært opptatt av i denne debatten ennå. Det synes jeg er et stort problem, for at dette er noe av det som virkelig fungerer, og jeg deler jo Marius Holms perspektiver. Jeg synes at det er Jeg har jobbet veldig lenge i prosessindustrien, 15 år i Hydro, 3 år i Statoil. Og da jeg sluttet for å forandre livet mitt til å bli bondekone, så i 2010, hvis noen hadde sagt at det var et klima i dag for store investeringer i fastlands-Norge i industri, da hadde jeg bare glemt det. Det er utrolig bra at vi er der vi er, og det må vi holde fast ved de tingene som funker. Og så kan vi diskutere nyanser og spennende nye innspill, men dette er viktig. Så jeg vet ikke om jeg svarte på spørsmålet, men jeg måtte bare si dette. Ja, men du synes det var et veldig godt svar, og det jeg spurte om er hvilken rolle du ser forskningen har i denne dugnaden. Ja, og ikke sant, på noen områder så trenger vi helt sånn grensesprengende nye nyvinninger. Men dette er et område hvor vi er ganske langt fremme, men det er å ta i bruk de nye digitale virkemidlene til kontinuerlig prosessforbedring. Dette er industrier hvor ganske små knep gjør at du holder deg i front på produksjonskurven. Og så er det noen områder som er veldig interessante, synes jeg, som er bio, altså det å ta skogen i bruk til, ja, til prosessindustri, sånn som vi fikk høre fra Elkem. Det er klart at det, der er det store sprang, men ikke umulige sprang. Dette er liksom innenfor det teknologisk mulige, det er det å være god og disiplinert som er det viktige. Vi skal straks høre fra våre innledere igjen hva de synes om denne åpningsrunden med Marit Arnstad. Ja, for jeg synes det som blir sagt her nå er ganske interessant. Altså det ene som Stein Lier Hansen og Marius Holm her sier, er vel egentlig at vi er et lite land i verden. Vi kommer ikke til å kunne gjøre alt på alle områder, men vi har noen naturgitte forutsetninger som er viktige. Vi har blant annet noen ressurser, naturressurser, både biomasse og energi, og så har vi noen industrigrener der vi har drevet veldig godt, der vi har tradisjoner, der vi har mye kunnskap. Så har vi jo de gangene vi har hatt store omstillinger tidligere i norsk næringsliv, så har det vært en form for partnerskap. Det var det da maritim næring omstilte seg, det var det da du utviklet petroleumsnæringen, det har det også vært i andre sammenhenger. Litt av spørsmålet vi står overfor nå er, vil vi tillate oss det nå? Vil det bli akseptert nå? Når du for eksempel har en produktivitetskommisjon som sier at her må det være helt objektive kriterier, Senterpartiet vil jo meget gjerne ønske at du hadde en mer målrettet næringspolitikk, der du faktisk verd å dyrke det partnerskapet på de fortrinnene du har, både ressursmessig og næringsmessig. Men gir dagens næringspolitikk egentlig rom for det? Det mener jeg er et viktig spørsmål fremover, også når det gjelder utvikling av fornybare muligheter og klimavennlige muligheter. Rister du på hodet, Alexandra? Ja, altså jeg føler jo at det legges jo nå opp gjennom store utlysninger til betydelige sånn bransjefokuserte satsinger gjennom forskningsrådets programmer. For innenfor forskning er det i hvert fall et altså det er konkurranse mellom sektorer, men når en sektor vinner, så får den penger til å jobbe, ikke i fred og ro, men i hvert fall den har midler til å sette seg høye mål. Det er veldig bra. Marit Holm.
Ja, det jo, altså toppindustrisenter jo bra innenfor den sektoren de skal jobbe med på digitalisering, men vi har jo allerede flere toppindustrisenter som vi må satse videre på innenfor metallurgi, innenfor produksjonsindustri. Så det å skape disse... altså, vi kan ikke finne opp alt dette på nytt. Vi må gjøre det innenfor det vi kan fra før. Og da jeg litt, også litt bekymret for det som Arnstad også peker på, at vi må vinne denne ideologiske kampen mellom det nøytrale og det fagøkonomiske. Mm. Altså Grønn skattekommisjon og produktivitetskommisjon har akkurat samme sammensetning. Det økonomer som mener at vi ikke skal gjøre noen ting. Grønn skattekommisjons mest radikale forslag jo å sette ned bensin- og dieselavgiften med 3-4 kroner, og fjerne alle insentiver for satsning på ny teknologi, både i transport og industri. Og det at vi nå har Enovas klimafond viser jo at den ideologien heldigvis på vikende front. Kanskje fordi en av dens viktigste frontfigurer har gått over til internasjonal sikkerhetspolitikk. Men ikke vet jeg, men vi ser i hvert fall at det en helt annen vilje på tvers av politiske partier til å bruke sterke virkemidler for å skape endring. Man innser at når du skal skape rask, stor endring, så må du også ha kraftige virkemidler. Mm. Det var Monica Mæland og så Stein Lier Hansen. Ja, hvis du unnskylder, så må jeg bare si, Arnstad, at det er det reneste sprøyt, det du sier. Det jo ikke slik at vi har avskaffet tematiske programmer, og nå har liksom en tilnærming hvor vi ikke tør å satse på noe. Det gjør vi jo aller høyeste grad. Det jo slik at vi i fjor la frem en maritim strategi. Din regjering satt helt stille og så på en næring med færre norske sjøfolk, med en næring som slet med færre norske skip. Vi la 100 millioner på bordet. Vi bruker 2 milliarder kroner nå på en nettolønnsordning. Det ikke neutralitet. Så det slik at vi har tatt oss tid til å gjøre det dere ikke gjorde. Vi har gått igjennom nå virkemidlene våre for å se hva treffer og hva treffer ikke. Og da det ikke sånn at jo mer avgrenset geografisk og tematisk, jo mer aktiv næringspolitikken. Det faktisk sånn at det de breie landsdekkende programmene som henter de beste prosjektene, som har mest innovasjon og skaper størst verdier. Fordi det de sterkeste næringene våre som når frem i kappløpet om å få forskningsmidler. Slik at den politikken vi fører virker faktisk, men det tar jo selvfølgelig tid fra du har en regjering som har hvileskjær i forskningspolitikken, til du putter på pengene, til du omsetter gode ideer til arbeidsplasser. Mm. Jeg måtte bare si det. Ja, du måtte si det, og du fikk lov til å si det, og vi minner om at vi nå skal diskutere null utslipp, men du skal få svare på sprøyt, selvfølgelig. Jeg må få lov til å svare på sprøyt, altså, jeg stilte jo bare spørsmålet. Om vi på en måte fremover vil ha den samme driven og den samme viljen og den samme evnen til den store type partnerskapssatsingen. Men hvis det statsråden nå sier, og hennes engasjement betyr at du nå kan legge vekk produktivitetskommisjonen, legge vekk grønn skattekommisjonen og tenke industri og næringspolitikk igjen, så er det utmerket. Da tror jeg det legger an til et godt industriforlik i Stortinget. Men det jo veldig lov å be fagfolk om råd, og så kan du følge noe av det de sier, du kan la være å følge andre ting. Det en grunn til at det politikere og ikke fagfolk som sitter og styrer, og det jo fordi at vi skal bruke vår beste kunnskap basert på gode råd. Så jeg skal ikke svare for produktivitetskommisjonen. Jeg har merket meg det dere sier, og det jo klart at hvis de skulle ha rett i at vi skal dyrke frem det vi er aller best på, og det noe som ikke skaper verdier, ikke skaper arbeidsplasser, så bør vi la det være. Ok, vi skal gå til innlederne våre, men bare gå via deg, Alexander Bekke, for vi skal jo begynne med Helge Aasen. Dere, SINTEF, har et nært samarbeid med Elkem, hva? Mm-hmm. Og det går primært ut på? Det må du spørre, altså det jo kunden okay. Som bestemmer hva vi gjør, og hva vi kan si, og hva vi ikke kan si. Det jo viktige ting. Men vi har jobbet sammen på energieffektivisering, sol, silisium, ja, avansert materialvitenskap. Mm. Vi jobber sammen med SINTEF på det meste av det vi holder på med, så... Og det et godt samarbeid. Ja. Det var veldig nøytralt. Jeg lurer på om jeg kom inn på noe som var hemmelig nå, men det, vi får finne ut av det etterpå. Det masse som hemmelig. Men Helge Aasen, nå skal du og Terje Åsmundsen. Hva synes dere om åpningsrunden? Har dere fått... Har vi kommet noe videre? Jeg synes veldig mange gode poeng. Så historien, i alle fall Elkems historie, har vist at å sette seg ambisiøse miljømål, gir konkurranseevne, men det jo den der startfasen
Der du skal utvikle en ny teknologi som, som trenger en katalysator. Og vi har virkemidler i Norge i dag, men jeg tror vi kan koordinere de bedre og få mer både ut av pengene og satse tyngre. Og så er jeg veldig enig i at, at vi må spisse innsatsen rundt de klyngene som allerede er gode. Det, vi jo global, internasjonal, tøff konkurranse. Og så handler det selvfølgelig om å se utenfor Norge og få med seg det som skjer ellers. Det ikke nødvendig å finne opp hjulet på nytt. For det forskes jo veldig mye på de tingene som vi har snakket om globalt. Så vi har jeg må nesten si det, jeg har en første prosjektet vårt i Kina i 2000. Så ansatte vi en kinesisk sjef i 2002. Og på alle hans presentasjoner så begynte det å stå en sånn liten logo neder som han hadde innført, så det stod SIS. Så jeg lurte på, hva i all verden er dette her for noe? Jo, det stod for Steal Ideas Shamelessly. Så jeg tror vi nordmenn godt kan bli flinkere på det, det også. Ja. Bra. Terje, hva har du hørt? Ja, kanskje min viktigste kommentar at jeg tror det er veldig viktig å se sammenhengen mellom det jeg snakket om og det som har å gjøre med industriutvikling i Norge. Fordi det vi ser at hvis vi skal ha en næring som helt i front i milliardmarkedet innenfor batterier og fornybar energiproduksjon og strømstyring og så videre, så har du en viktig kontakt med markedet som igjen blir en feedback tilbake til teknologimiljøene. Fordi vi vet at for eksempel de batteriene vi har i dag er sannsynligvis de er noe helt annet enn de vi kommer til å ha om 10-15-20 år, og der sitter norske teknologimiljøer med kompetanse. Det samme innenfor solceller, vi ser at det er nye utfordringer i varme strøk, i nye områder, og det er på en måte da å ha en næring som ikke bare utvikler teknologi som underleverandør, men som også har på en måte elementer i hele verdikjeden, tror vi er viktig for på en måte å få tilbake impulser til teknologimiljøene. Det andre jeg bare lyst til å si som en kommentar til statsråden rundt for det er riktig som Monica Mæland sier at vi har GIEK som gir garantier for eksportkredit, men jeg tror det er veldig viktig å tenke at det vi snakker om her kan mangedobles, og da er det andre budsjetter enn Næringsdepartementets budsjett som synes mobiliseres. Da snakker vi om klimafinansiering, utviklingsfinansiering, da snakker vi om AS Fornybar, og det vil altså da være ikke ren eksportfinansiering, men det vil først ikke være finansiering av prosjekter hvor det er norske interesser i utviklingen. Så det kan komme i tillegg til, men jeg tror ikke vi vil ikke se på en motsetning, men snarere som supplement. Den Lier. Nei, altså jeg tror hvis jeg ser på det industrien har gjort og det som ligger nå i veikartet for prosessindustrien, og så skal vi presentere et veikart i morgen for olje- og gassindustrien, så ser jeg jo at det er mye bra i Norge. Altså, det er mye bra virkemidler i Norge. Bare ta to om det før du fortsetter, for det kommer jo flere veikart nå. Ja, det kommer mange. Altså, det ene er jo det at vi jobber med mange veikart for industribransjene, men nå kommer jo samferdsel med sitt veikart, landbruk med sitt veikart, fiskeri og så videre. Sånn. Og det er litt av det poenget. Altså, det som, og det tror jeg Marius er veldig enig i. Altså, jeg er jo en av de som er en sånn stor skurk i klimadebatten. Aha. Jeg var så uheldig at jeg var med i Rio i 93 og trodde på sosialøkonomisk teori om at vi skulle få liksom en karbonprising, og den skulle løse alt. Vi får ikke det. Russere, amerikanere, kinesere, indre, koreanere blir aldri enige om en global løsning. Så nå må vi tilbake til veikartkonseptet, hvor vi sektor for sektor definerer virkemidler for at sektoren skal bli klimaneutral. Og det har vært en lang vei å gå, fordi at vi trykker på en helt annen løsning, nemlig at vi skulle få et globalt kvotehandelssystem, som gjorde at du fikk en felles karbonpris, enten du drev industri i Kina, Australia, Kanada, Norge eller Russland. Det får du ikke. Altså, den tanken er på mange måter litt sånn, den er litt naiv. Men nå er vi på rette sporet, og jeg synes at norske politikere, og det mener jeg litt uavhengige regjeringer, har nå lagt godt til rette for at vi kan lykkes med det veikart, altså roadmap-systemet, og der har vi industrien gått foran. Det er det ene poenget. Det andre poenget er at vi har veldig bra... Før du tar det andre poenget, ja. Det du sier altså at for å nå målene nå, så må vi gå utenom alle de globale løsningene som har vært... Ja, fordi at det finnes ikke en global løsning. Amerikanere velger sin, kinesere velger sin, India velger sin. Men det som er felles, er at alle satser på teknologi, alle satser på innovasjoner, og alle satser på de virkemidlene som posisjonerer sitt land inn i en global økonomi,
samtidig som du løser klimaproblemet. Men den teorien om at du skal få en karbonpris basert på et kvotehandelssystem, den egentlig ingen som tror på. Så vi en del av kvotehandelssystemet, men det et regionalt system definert av EU, og den kommer til å redusere klimagassutslippene med 43% for de som har kvoteplikt. Og nå har EU sagt at vi skal ta 40% i ikke-kvotepliktig sektor, men gjennom andre virkemidler enn en karbonpris. Men det som bra med den nye visjonen, det at den mye mer teknologioptimistisk. Altså, nå har vi tro på at vi sektor for sektor skal gjennomføre forskning, innovasjon og teknologisprang, som gjør at sektoren etter hvert blir karbonnøytral. Der har Norge et bra virkemiddelapparat. Vi har Enova, gjør en kjempejobb. Innovasjon Norge gjør en kjempejobb. Siva gjør en kjempejobb. Norsk forskningsråd gjør en kjempejobb, og så videre. Det som utfordringen nå bare å forsterke de virkemidlene, sånn at de blir med oss inn fra forskning og inn i innovasjonsfasen, sånn at de nye løsningene raskere lar seg kommersialisere. Det det veikartet som Elkem står bak, som Hydro står bak, som Borregaard står bak. Da må vi på en måte ta den muligheten. Og det gir oss jo mer enn, altså det gir oss mer, altså en ting at det løser en klimautfordring, men det gir oss en topp moderne prosessindustri, som også vil være grunnlaget for morgendagens velferd, og som den teknologidriveren som andre sektorer trenger. Hva var det også som pratet om? Han snakket om at vi skal bruke silisium i en ny batteriteknologi, som gjør at de som prøver å få samferdsel til å bli bærekraftig i et klimaperspektiv, faktisk får også den løsningen ved at Elkem går den veien sammen med internasjonale forskningsmiljøer. Det sånn vi må tenke, og jeg kjempeoptimistisk. Jeg tror norske politikere kommer til å støtte oss. Jeg tror Monica Mæland og Marit Arnstad finner hverandre. Og så kan dere krangle om eldre politikk og barnehaver og hva faen for vil for meg. Men la industrien få lov til å gjøre jobben sin. Det det jeg ber om. Og så må vi bruke mye mer bioressurser. Men det tror jeg også politikere enige om. Ja. Det bra med engasjement. Flott. Ja, flott. Ja. Det var Marius Holm. Ja, jeg synes jo debatten litt, kanskje litt preget av at igjen, dette med at klimapolitikk noe vi skal gjøre minst mulig smertefullt, da, fordi vi snakker først og fremst om hvordan vi skal kutte utslipp i de bedriftene vi har, og unngå at de blir borte. Det på en måte fokus for, altså industripolitikk under klimaparaplyen handler om hvordan skal vi unngå at industrien blir borte. Men vi snakker ikke så mye om hvilke nye industrigrener og nye bedrifter vi kan skape gjennom klimapolitikken. Og da utgangspunktet det samme, at vi må måtte fokusere på det vi kan fra før, men vi må bygge nye markeder for nye løsninger. Når vi i Norge har nå begynt å bygge de første batteriferjene, så jo det et resultat av at vi etterspurte de. Det ikke fordi vi har pøst penger inn i verftene, vi bestilte en batteriferje og verftene kunne levere. Og det å bygge marked for løsninger som norsk industri kan levere er også en måte å skape nye grønne arbeidsplasser. Altså, vi skal nå satse på digitalisering av industrien. Norge har verdens høyeste på måte, penetrasjon av digital bruk. Altså, vi verdens mest digitale land. Folk bruker smarttelefon til absolutt alt mulig i dette landet. Det å være et foregangsland innenfor den kombinasjonen av IT, batteriteknologi, framtidens busser, framtidens båter, altså hele dette transportsystemet. Vi kommer kanskje ikke til å bli den som sveiser sammen understell og sveiser sammen skrog nødvendigvis, men vi kan være det landet som lager disse systemene. Og klimapolitikken, hvis den lykkes, så skal klimapolitikken føre til at veldig store deler av verdensøkonomien blir snudd opp ned, særlig alt som har med energi å gjøre, bruk av energi og produksjon av energi. Ja, i denne snuoperasjonen så ligger det gigantiske nye muligheter. I Norge så har vi vært mest opptatt av å unngå å gripe de mulighetene. Ved å bygge grønne markeder, ved å satse på de grønne klyngene vi har, så tar vi de mulighetene i stedet. Men forskningen da riktig innrettet til Zeros oppfatning nå i dag? Ja, forskningen i Norge fungerer jo egentlig ganske bra. Altså, vi har jo lange tradisjoner med å koble forskning til industri. Så dette handler jo om å ikke rokke ved ting som fungerer i aller høyeste grad. Sørge for at det nok. Så ikke reparere det som i orden, ja. Alexandra. Jeg synes det kjempeinteressant, et sånn samspill mellom forskning og næringsliv i disse sentrene som jeg nevnte. Et det som heter Zero Emission Building, som har gått over 8 år, hvor man har tatt og satt seg for å se på hele energilivsløpssyklusen i bygninger.
Og ut av det så har man fått med litt etter litt etter litt flere bedrifter fra en forskningssvak bygg- og anleggsnæring. Og så ser man at 40% av utslippene fra et hus, de jo sluppet ut før huset ble bygget i materialproduksjonen. Og så har, man da gått fra et rent fokus på liksom, å tette igjen hull til å si hvordan kan vi isolere husene på en klimaeffektiv måte i forhold til energiforbruket. Det gir masse impulser til en prosessindustri. Og oppfølgeren, som nå heldigvis vant frem da, i den tøffe konkurransen, det Zero Emission Neighborhoods, som handler om og et tilsvarende program på Klima 2050, som handler om det bygde rom og infrastruktur og på en måte energioptimalisering. Og igjen så ser jeg at og for å få det til, altså særlig på infrastruktursiden, så jo det offentlige en stor kunde. Og det de som setter premissene. Og når jeg snakker med anleggsbransjen om hva de kan gjøre på klima, så sier de at vi kan slippe til med konkurrerende konsepter i offentlige anskaffelser, for eksempel på vei og broer og sånne ting. Mens i dag så det en konkurranse mellom konsepter, men det konsulentfirmaene og utbygger som sitter og diskuterer ulike konsepter, i stedet for at det lyses ut åpne prosjekter, kommer løsninger hvor pris og klimaeffektivitet for eksempel er veldig mer balansert. Det en måte å stimulere en prosessindustri og en anleggsbransje. Først Marius og så Marit. Ja, altså jeg synes jo vi skal også ta med oss det som Åsmundsen var inne på innledningsvis. Altså vi har også en grunnlaget for at vi driver med industri i Norge jo at vi har denne fornybare kraften. Ja. Og det skapte i sin tid en fornybar næring i Norge. Altså en næring knyttet til å bygge ut vannkraft. Og den forsvant mer eller mindre når man sluttet å bygge ut vannkraft. Det naturlig, det var ikke mer å gjøre, man fant andre ting å drive med. Og hele vannkraftklyngen har på en måte smuldret litt bort. Det veldig lite igjen av den store turbin- og vannkraftkompetansen som Norge hadde. Nå står vi i en situasjon hvor verden skal over på en ny hovedenergikilde, altså solceller. Og spørsmålet altså, hva slags strategi har vi for å ikke gjenta tabben med at vannkraftklyngen forsvant med norske vannkraftutbygginger? Hva strategien rundt eierskapet, altså forvaltningen av Statkraft, forvaltningen av den kapitalen vi har i pensjonsfondet? Vi har store debatter om Statkraft hele tiden. De handler om hvem som skal være styreleder, de handler om hvem som skal eie aksjeposter. Altså, men det ingen debatt om hva vi skal bruke det til. Mm. Det ingen debatt om hvordan vi skal gjøre disse statlige milliardene om til fornybar verdiskapning internasjonalt. Vi trenger en sånn motor. Altså, leverandørindustrien til oljenæringen er Norges nest største næring. Den er større enn fisk. Det har skjedd som en følge at vi har en oljenæring, ikke sant? Det ikke kommet av seg selv. Hvis vi skal på en måte bygge arbeidsplasser rundt fornybar energi, så må vi også ha dette lokomotivet. Vi må bygge en klinge rundt de store bedriftene vi allerede har, sørge for at de får lov til å investere, sørge for at de har penger å investere. I dag tar vi penger ut av gode fornybare investeringer i Statkraft og putter det inn i oljefondet hvor avkastningen halvparten så stor. Da det Marit Arnstad, Åsen og Åsen, dere må gi beskjed hvis dere har lyst til å kommentere når dere blir kommentert i alle fall. Vær så god, Marit. Ja, jeg synes også det siste som ble sagt her svært viktig. Og det Terje Åsmundsen sier med å tenke hele verdikjeden fra naturressursen og fram til det høyteknologiske, fram til de produktene, eller kanskje de masser av produktene som kan lages av de enkelte naturressursene, er ganske viktig. Enten det vannkraft, eller det biomasse, eller det sol. Og da jeg en god del enig i det, en del av det som Marius sier, fordi han nevnte Statkraft, jeg enig i det. Alle diskusjoner om Statkraft handler på en måte om styring av eierskapet av Statkraft, og alt for lite handler om hva du kan bruke Statkraft som et lokomotiv i en fornybar satsing i Norge. Nå har de riktig nok sagt at de vil satse på Fosen, og det veldig bra på vindkraft. Men de er en av de få aktørene som har muskler til å varme på ting videre. Det gjelder også andre norske energiselskap. Nå har vi jo store regionale energiselskap i Norge som har brukt mye tid og krefter på å føre oss godt inn på i dataalderen og digitalisering, altså Lyse og NTE, og de har brukt mye midler på det. De har også en rolle å spille i det som går på det grønne skiftet fremover. Så det å tenke hele verdikjeden fra naturressursen fram til de ulike produktene du kan få, veldig viktig. Og også å
både konsentrert debatt, men også tiltak om det. Det andre som en så vidt var inne på her, og det jo det som kommer til å skje I ferjetrafikken, der det jo ikke teknologiutviklingen I seg selv som kommer til å føre til at du får en overgang til batteridrivet og elektriske ferjer, men det jo blant annet det markedet du kan skape gjennom offentlige anskaffelser. Og det har vi jo egentlig vært ganske enige om, tror jeg, at det en mulighet som det offentlige må bruke på en helt annen måte I årene fremover enn det vi har gjort. Vi har tenkt pris, nå må vi tenke mye mer både innovasjon og klima knyttet til de kravene det offentlige stiller. Det var vel kanskje det Alexandra var inne på. Ja, og det jo for så vidt noe som også står I veikartet. Altså, det offentlige Norge en ekstrem stor innkjøper. Ja. Og det at du bruker den innkjøpsmakten også til å få fram nye løsninger, at du villig til å bruke innkjøpsmakten din til å løfte fram teknologier som vi kanskje ikke de billigste I dag, men som på en måte fremtidens teknologier, det noe som fokusert på I veikartet. Mm. Og alle industribransjer nevner det og trekker det fram som et veldig viktig poeng. Vi har smart grid som ikke tatt I bruk innenfor hus for eksempel, som Alexandra nevnte. Vi kunne ha gjort store investeringer når staten bygger store bygninger som som kunne blitt forbilledelige I forhold til hvordan bygningene bør se ut for å være økonøytrale og klimaneutrale. Så det mange utfordringer, men jeg tror at ser du litt ovenifra I sånn fugleperspektiv, så tror jeg vi skal være mer opptatt av nå også peke på mulighetene, peke på det som fungerer, forsterke de virkemidlene som viktige for fremtiden, gjennom bare se seg tilbake og sagt om hvordan vi kunne ha gjort det. Mm. Fordi at når jeg sitter I industribedriftene og hører på, og de legger frem sine kvartalsrapporter og så videre, som kan være ganske kjedelig egentlig, men det som spennende, det at når en bedrift har et godt resultat, så viser den til Team Norway. Hvem Team Norway? Jo, det bedriften, det GIEK, det Eksportfinans, det Sintef, det NTNU, det regnesentralen, det IFE. Sånn at vi må ikke glemme det at vi har på mange måter gjort mye riktig. Mm. Altså, vi hadde ikke vært her I dag og diskutert et veikart hvor prosessindustrien I Norge skal kjøre karbon negativt I 2050 og være nøytral I 2045 hvis alt var feil. For da hadde vi ikke hatt noen prosessindustri. Så det noe riktig, og det det vi må bygge videre på. Mm. Og det på en måte mitt poeng her. Altså, nå må vi slutte å hakke på hverandre på alt som kunne ha vært bedre, og så må vi samle oss om en politikk som I tråd med Paris-konvensjonen eller Paris-avtalen, og som gir oss den industrien vi også trenger for å skape verdier. Hvis det kunne liksom være fokus, så tror jeg vi finner ut alle de små og store detaljene, og så skjønner jeg at partier har behov for å være uenige om en del ting. Eierskapspolitikken blir dere aldri enige om. Om statholdskap og børs blir dere aldri enige om. Jeg var jo så dum at når jeg var arbeiderpartipolitiker, så tok jeg statholdskap på børs, skulle aldri ha gjort det. Jeg ble jo en gjøkunge som hiver ut alle andre, men sånn noe en gang verden. Sånn en gang. Og jeg kan ikke reversere meg tilbake. Takk skal du ha, Stein. Veldig bra, veldig bra, veldig bra. Glem det. Før statsråd for ordet, så vil bare... Altså, dette samarbeidet som vi I dag da debatterer mellom forskning, mellom næringsliv, organisasjoner og selvfølgelig myndighetene, det et svagt ledd her? Ja, det som det svake leddet, det tror jeg egentlig hvis debatten blir for mye ideologi. Ja. Altså, jeg synes Åsmundsen var inne på poenget her. Altså, dere gjorde noen dramatiske grep I Syse-regjeringen som ikke var typisk høyrepolitikk, men det fungerte. Ja. Og derfor det fungerte, mener du? Ja, ikke derfor, men på tross av. Ja. Og det litt av poenget mitt. Altså, jeg tror næringspolitikken, og særlig industripolitikken, den må være mye mer realitetsorientert. Mm. Og så får disse gamle filosofene ligge I fred der de ligger. Ja. Og så må vi tenke fremover. Altså, ikke gjør politikk til et akademisk øvelse om teorier. Dette for viktig. Altså, klima for viktig. Verdiskapning for viktig. Ja. Det derfor jeg sier at krangler om alt annet, men la industripolitikken være I fred. Nettopp. Ja, bra. Vi begynner å nærme oss en avslutning her, men først statsråden for ordet, Alexandra. Er du fornøyd med forskningens rammer for å kunne delta I dette samarbeidet? Ja, det vel to ting vi etterlyser, men I hovedsak synes jeg vi har veldig mye bra. Så sier vi at dette med test- og demonstrasjonsanlegg for gründere, små bedrifter, å finne en løsning for at de som har gode ideer kan oppskalere sine ideer til noe som kommer inn I neste trinn, der mangler det noe. Og så det jo sånn at vi har egentlig et ganske bra utbygget såkorn- og venturefondmiljø, men det vi savner I Norge jo langsiktige industrielle investorer som kan bygge de nye fyrtårnsbedriftene. Og da vet jeg, det tror jeg ganske viktig at det privat kapital med på det laget, ikke bare det offentlige.
Og jeg vet ikke helt hvor det skal komme fra, men jeg tenker at det kjempeviktig. Argentum har av en eller annen grunn et veldig behov for å selge seg ut av ting tidlig, selv om det har et stort vekstpotensial. Jeg på jakt etter de som har kunnskaper og penger og kan sitte lenge og bygge det som på en måte ganske spennende nye næringer. Ikke bare i prosessindustri, men for eksempel medisinsk teknologi, mener jeg at vi har mye å by på. Du savner noen private, store kapitalistiske motorer. Jeg gjør det, som selvfølgelig må ha myndigheten å samarbeide med. Jeg tror det viktig at det kommer på gang. Ja, kan du gjøre noe med det da, statsråd? Ja, da må du gjøre det attraktivt å investere i Norge og være norsk eier, og det ikke så veldig lett med de formueskatteregler vi har, for eksempel, og som jo stor uenighet om på Stortinget. Men det klart, overalt der reiser og snakker med norske industrieiere, så sier de, vi sliter, vi tar ikke utbytte, vi har det kjempetøft, og vi blir beskattet for de verdiene vi eide i fjor. Det å invitere de til å gjøre nye investeringer i ny industri, som risikofylt, det ikke helt enkelt, men jeg helt enig i at vi mangler det, og vi jobber jo nå med Invest in Norway for å se på hvordan vi kan invitere også utenlandske aktører inn for å investere, fordi det masse flotte og viktige utenlandske eiere, Elkem jo et eksempel på det, og det viktig at vi attraktive, og det må vi jobbe med. Så det har vært mye fokus på at vi har mye skog, vi har mye fisk, altså vi har mye material som vi må kunne dra nytte av. Vi jobber nå med en bioøkonomistrategi, fordi vi må sørge for at vi benytter de verdiene vi har på en måte som skaper arbeidsplasser. Det det jeg opptatt av, og at de arbeidsplassene grønne. Så det jobber vi av med, og det tror jeg vi skal få til forhåpentligvis bedre rammebetingelser for. Vi jobber med en havstrategi. Det jo slik at vi har 6% mer havareal enn vi har landareal. Veldig mye av det ikke utforsket. Det fantastiske muligheter på, i og under havet. Og med en verden som blir flere, som trenger mer mat og energi, så er det klart at mulighetene der mange. Så jeg helt enig med Stein. Vi må jo være konstruktive, vi må være positive. Men det klart når Arnstad og meg blir invitert til debatt, så kan vi jo ikke beskyldes for at vi faktisk debatterer. Det er jo hele poenget med å være her. Bare ikke debattere industripolitikk. Så har jeg bare lyst til å si, når det gjelder offentlige innkjøp, så er det klart at stat, kommune, fylke handler inn for rundt 500 milliarder kroner hvert år. Det er enorme beløp, og det er en enorm kjøpemakt. Jeg har lagt frem nå forslag til nye regler, som ble debattert i Stortinget i juni, og vi har hatt som mål å forenkle reglene, slik at flere bedrifter, særlig de små, nye, kan også levere til det offentlige. Det er gjort noen endringer der, som jeg tror skal være veldig bra for bedriftene. Men så har vi satt to krav, og da bruker vi også den makten vi har. Det ene er at vi setter krav om lærlinger, fordi vi trenger lærlinger, fagarbeidere, og da kan det offentlige sette krav om det, ikke bare til bedriften, men til innkjøpet. Og det andre er miljø. Det skal altså være vektes at innkjøpet er miljømessig og bærekraftig. Ja. Og sånn bruker vi makten vår, og det vil selvfølgelig ta litt tid, men det vil få effekter. Terje Rasmussen. Ja, du ble spurt til ordstyret om det er noe som mangler her. Og hvis det er en person som mangler, så er det kanskje den olje- og energiminister Tord Lien. Og jeg tror at, fordi det som mange av oss har sett er at de visjonene som er kommet frem her, det er ikke alltid de som kommer frem når du hører olje- og energiministeren og departementet uttale seg. Jeg kan gjøre et eksempel på en veldig interessant utfordring nå, hvor vi kunne teste nasjonens evne til å gjennomføre denne strategien. Storbritannia kommer nå sannsynligvis til å si nei til bygging av dette enorme kjernekraftverket Hinkley Point. Da har altså det beregnet, det danske Dong har beregnet at de kan bygge offshore vind for å dekke det behovet. Men Norge har jo en helt unik posisjon. Vi kunne jo nå inngå strategiske samtaler med Storbritannia, hvor vi kan kombinere offshore vind med bygging av landkabler for å dekke, kombinere, altså lagring av, med, fra hydro, fra pumpekraftverk i Norge. Vi har jo nå en unik mulighet til å sette oss i en situasjon hvor vi kan altså skape betydelige verdier og bli en strategisk partner for Storbritannia innenfor fornybar energi. Det jeg mistenker Tord Lien for å snakke om, det er litt ekstra salg av norsk gass noen år til. Men det er ikke det som egentlig er strategisk. Det er kanskje en liten sånn lommerusk, men det som egentlig er strategisk er hvis vi kunne bli en partner for å realisere fornybar visjonen til Storbritannia. Så her vil jeg si at Monica Mæland har et eksempel på en utfordring hvor du snakker med Tord Lien om. Det har hun notert. Stein Lier Hansen,
Dette en dag her I Arendalsuka som virkelig brukes til det grønne skiftet og nullutslipp og veikartene. Det ditt foreløpige inntrykk at vi på rett vei? Forskning, organisasjoner, myndigheter, politikere på rett vei? Ja, jeg mener det. Altså, I alle debattene jeg har deltatt I, så føler jeg at det politiske Norge veldig offensive. De ønsker å backe opp gode forslag. Forskning offensiv. SINTEF, NTNU gjør en kjempejobb. IFE, regnesentralen og så videre. Så dugnadsånden både mellom industri eller næringsliv da, og politikere og akademiske miljøer veldig bra. Så jeg føler at vi på rett vei. Altså, det blir feil å si noe annet. Og nå kommer det 10-12 veikart, og det tror jeg et gjennombrudd I forhold til klimapolitikken, for da vi bryter oss litt løs av den tvangstrøya om at ett virkemiddel skal løse alt, da blir det på en måte litt mer dedikert politikk for at sektorene skal løse problemene. Ja. Og vi har nå, og det må jeg si, at vi har fått innretning på forskningsmidlene gjennom brukerstyrt forskning, gjennom BIA-midler, altså vi ser at det løsner der. Vi ser at Enova har kapasitet til å hjelpe oss. Vi ser at forskningsrådet legger om en del av sine strategier for å underbygge. Så jeg ganske optimistisk, jeg. Og jeg tror det går den rette veien. Og så kan du si at det går jo aldri fort nok. Altså, som lobbyist så må jo alltid være sur og grinte og kjefte rundt deg I alle retninger. Men altså, hvis jeg skal være ærlig for en gang skyld, så synes jeg det går rette veien. Ja. Og industrien det hørte Helge Aasen, det offensive takter. Bra. Investeres. Det aldri lagt så mange investeringsplaner I norsk prosessindustri som det lagt på bordet nå, og de I gang over hele landet. Og det positivt. Det et tegn på at Industri-Norge har tro på regime. Hva sier dere, kjære tilhører? Ikke det en grei avslutning? Ok, takk for oss.
kära gäster. Vi må be dere om å ta samtalen på utsida. Det er snart ny debatt i denne salen, og vi må be dere om å trekke ut av salen. Det ville vært fint om alle kunne trekke ut av salen. Vi har snart ny debatt og trenger